Society tycker ändå ut då. Society. Man har god mat och alls middag. Omkvälde söndag alltså nu. Och det kan vi tacka henne för. Ja. Ja. Så reser oss upp och ger henne en god applaus. Och det gjorde jag. Jo, det var stort. Ja. Ja. Det var inte sånt det var. Jag hade jag varit där då så hade väl jag grejerna. Det är klart det var lite gripande. Ja. Jeg hadde aldri ventet noe sånt at noe skulle komme fra den kanten. For du må huske på hva de har i dag, sin tekt. Det er ikke hvor mye de har, ja. Ja, jeg vet ikke hvor mye, men... 20 kroner dagen, og det er jo halvelsket tobak for de, det vet du. Det er det. Så den tankegangen de har hatt når de har tenkt på oss, at det... Han var jo så smilende, han kom på oss og sier, så kom han sånn forsiktig med han. Nei, du får stå frem på gulvet, sier jeg, og så får man komme frem. Stod han liksom sånn, visste ikke hvordan han skulle gjøre. Så kom han frem til oss, og takte med oss selvfølgelig. Lærte du litt applaus. God, du må ha mat. Og pizza og brus. Ikke kaffe, men det gjorde ikke. Nei. De hadde lagt i stand, ja. Ja, da. Så var det underholdning. Vi fikk være muter og så. Ja, da. Så er vi på varmestuen igjen da, og som sagt, som dere har fått vite tidligere, så er vi på RTV i gang med en innsamlingsaksjon, hvor pengene i sin helhet skal gå til varmestuens venner og deres videre drift. Og grunnen til at vi er her nå, det er for oss å gi en liten oversikt av hvor langt den har kommet. Og det har jo kommet inn penger her, Gerd. 1360 kroner har du allerede fått. Og hvor kom de pengene ifra? Jeg synes det var så godt. De penger der, de er gitt med hele hjertet, så jeg synes vi måtte gjøre noe med det. Hvor kommer de penger fra? De kommer fra de innsatte på kretsfengslet i Stavanger på Bindestad. Det må jeg si var veldig flott. Ja. At de skulle være de første. Ja, det er jo en dagsland for de. Ja. Det er altså helt utroligt. 1360 kroner ifra gutta på Bindestad. Så vi må jo få si takk. Ja, og så var det 150 da ifra de ansatte, eller de som var på vakt da. Det er fint. Ja. Det tyder jo på at de har begynt å følge med oss nå på denne aksjonen. Ja, nå håper jeg det. Jeg håper alle fyller opp. Ja. Du tenker om alle i Stavanger bare hadde gitt 1 kroner hver, som hadde vært langt på vei. Ja, da hadde det blitt noen hundringer det. Og aksjonen, den går jo sin gang, den. Og hvis alt går som det skal, noe som det virker som det gjør da, så kjører jo RTV i gang og arrangerer svær konsert på Breivei scene den 7. juni. Og nå må du snart begynne å ringe til oss og så skaffe deg billetter, for der blir det fort fullt. Så kommer bøssebæring, og så blir det auksjon direkte sendt ifra TV. Dette tror jeg skal bli moro-guide. Jeg tror det ble voldsomt spennende i hvert fall. Ja, og jeg er så spent selv. Det er konserten, og der er det altså så å si alt som kan krype og gå av Stavanger-artistene, som har sagt at de ønsker å være med, synge, spille og lage det koselige for oss. Men vi vil ikke komme med noen sånn eksakt deltakerliste på de artistene enda, for det er mye som skal klaffe. Alle skal være i Stavanger, ikke sant? Mange av disse artistene turnerer så å si hele året. Så bare følg med på RTV, og så vil du få en oversikt der. Evald? Ja, du er stum i dag, er det for meg? Nei, jeg er ikke det. Jeg vil også si det er de pengene vi fikk fra Stavang og kretsfengsel, de guttene der ute. Jeg og Gerd ble invitert ut, og de hadde lagt til forskjellige leker, og vi hadde mat og drikke, og jeg vil si det at det er sjelden at jeg opplever noe sånn. Så det ble 1360 kroner, og det vil jeg si det oppveier, det er ikke å føle det sånn at det er en hel million de har gitt. Det er fantastisk av disse guttene. Og for å se dem at de er så fine, og at det er folk som virkelig bryr seg om dem. Jeg tenker da på han fritidslederen der ute, og han Roy Helge, som overrakte oss disse pengene, og alle de andre. Jeg synes
Det var helt fantastiske opplevelser som vi fikk oppleve den kvelden. Og jeg tror ikke det er mange som får lov til å oppleve de tingene som vi fikk oppleve. Det var altså direkte, det varte veldig godt for oss, og det varte godt for å arbeide videre med denne saken. Ja, vi som har startet denne aksjonen, vi er jo veldig glad for de pengene. Det kom liksom så bardust på oss også, at det der ute på Finnestad skulle være første til oss å sette inn penger på denne kontoen. Og nummer på kontoen, og telefonnummer, det du trenger å vite, hvis du har lyst til å hjelpe oss, det får du umiddelbart etter programmet. Vi sier takk for nå. Om ikke så lenge så er vi tilbake igjen med litt sånn smånytt angående denne aksjonen, konserten, bøssebæring og alt det som hører til. Så inntil da, støtt oss, gi oss en liten slant. Takk skal du ha for at du fulgte med. Hvis det er noen av de som ser på og har lyst til å se hvordan vi har det, og så vil jeg si at de er hjertelig velkomne ned. Og kan få føle at det miljøet vi er i, og så koser seg de sammen også. Det er veldig viktig. Hvis det er noen som trenger noe hjelp eller noe sånt når det gjelder alkohol, så er vi villige til å være med hjelpen. Så det er veldig viktig å tenke på at det er noen som har en tanke for alt det som skjer gjennom i samfunnet. Veldig interessert i oss å få lære ifra oss og de erfaringene man har når det gjelder alkohol. Ja, det er best. Lysma. Så jeg har bare til slutt lyst til å si at jeg synes jo det er veldig bra med ETV som sender mye bra programmer. Både om Israel og om kultur. Det er mye bra kulturprogrammer. Vi har evangeliesenter og vi har mange fine kristne programmer, misjonsprogrammer, og det trenger vi. Vi trenger denne kanalen, og nå vil jeg bare oppfordre dere som ser på denne kanalen og er blitt glad i denne kanalen, at dere nå står på slik at de får fortsette. Det er snakk om bare 14 dager til, og så kommer det inn TV Vest med sine pengespill og sport og nyheter. Men det har vi nok av ellers, og nå vil vi ha disse programmene til ETV. Og du må bare skrive et brev og send inn og si din mening at du fortsatt ønsker ETV. De skal få en kjempebunke med brever. Vi ønsker at de skal fortsette. Og disse gutta som jobber her, de gjør en fantastisk innsats for oss seere. Og om jeg ikke kan gå god for alle programmene, så synes jeg de har veldig mye bra. Og jeg ønsker fortsatt ETV og ønsker dere lykke til videre. If you don't have any art, you're pretty much lost.